presenteres av Fleet Complete, leverandør av elektroniske kjørebøker, GPS-sporing og flåtestyring. Når du er i et rom med veldig mange folk og veldig få biler, ja, da vrimler av folk rundt bilene, så det får jeg ikke gjort noe med. Men her har vi altså Caddy 1, den første Caddyen. Og de som har sett en Caddy vet jo at akkurat sånn som dette ser jo ikke ut lenger. Så går vi videre til Caddy 2. Ja da, det vrimler av folk. Caddy 2, den ser jo heller ikke helt fresh ut, kan man si. Fresh farge da, det skal man. Så rusler vi videre til Caddy 3. Den begynner jo å ligne på noe. Men det skjedde ganske mye når man går over til Caddy 4, som står her borte. Og det er denne vi har på markedet i dag. Og til høsten, uke 43-44-ish, så kommer Caddy 5 inn i det norske markedet. Ganske snart så skal vi få se den nye Caddy 5. Den er lengre, den er bredere i varerommet, den har fått flere assistentsystemer, blitt mer moderne, så blir det moro å se. Her ser vi lastrommet bak i Caddy. Det her er da en vanlig short wheelbase, som det heter på engelsk, eller en kort versjon, ikke maxi. Og her er det mye bredere enn det var før. Målene, det skal poppe opp på filmen her nå, de nye målene på Volkswagen Caddy. Her har vi også en prototype, og den er veldig prototype, fordi jeg prøvde å ta i håndtaket, vet du. Det skulle man ikke gjøre. Det datt jo av. Men her er i hvert fall Caddy Maxi, den blir jo da en del lenger. Og så har vi her den som erstatter Caddy All Track. Den heter nå Pan Americana. Og er mye røffere. Og har høyere bakkeklaring. Og 4Motion. Det er jo naturlig på en bil som dette er. Så kommer den som familiebil, som fem seter, fem fleksible seter. Her vrimler det jo selvfølgelig av mennesker. Med bøttevis med bagasjeplass. Og skal vi se om vi klarer å se et seter da, det er jo folk overalt. Her har vi det moderne infotainment-systemet, slider bars og alt mulig. Det skal jeg vise dere litt nærmere etterpå når det blir et ledig sete. Her har vi disse slider barsene for volum, for temperatur. Nye menysystemet. Ganske moderne og fancy. Med koblet og pressefolk på scenen så var det ikke så skrekkelig lett å komme til. Men vi kan anbefale å lese litt mer på nybiltester.no om nye Caddy 5 fra Volkswagen.